Står det hvor vi skal hen av? Nei, det er bare opplysning om dieselforbruk. Ja. Rekkevidde med bil. Sånn, ja. Men nå er det masse GPS. Ja, det trodde jeg var noe sånt. Ja, det var det jeg tenker. Det var da ikke så positivt. Nå er det nå vi skal finne bort. Om vi hadde hatt GPS, tror ikke vi var helt enig hva veien likevel gjerne. Kjøpe. Ja, det er bra. Ingen garanti for det. Alle var runder som ikke. Først og Santa Maria. Halma den veien. Først og siste. Halma, Santa Maria. Fort Alcudia. Vil du til høyre? Nei, ja, da vil jeg til høyre. Vil du til høyre? Ja. Jeg skal ikke krangle på alt, altså. Nå bare snakke til siden. Her kommer det skifte. Vil du til venstre? Ja. Så det var ganske godt merket akkurat her. Det er sikkert mange som virrer rundt i ukesvis gjerne her uten å finne veien ut. Du har ikke funnet veien ut ennå. Nei, men nå, jeg tror jeg merket veldig godt for å bli kvitt risten. Rett frem, står det siden. Ja. Hva sover du med? Nei. Bare la deg våge helt til du er hjemme, sant vel? Ja, jeg tror ikke det. Jeg har ikke sovet bakom igjen. Ja, skal vi Jeg har ikke spist oppe i dag, som har spist de andre dagene. Nei, men han spiser vel kjeva for han reiser. Nei, Vi har ikke... Nei, det ble ikke så mye. Det ble ikke dessert, ja. Ja, det skulle vi jo ha tid til, men... Vi måtte nok ha spist det med en gang, eller det ble plutselig ikke tid. Den? Ja, jeg tror jeg nok litt på slankekur, så det var nok ikke... Så hadde sånn Nutri-vett i hele skapet sitt. Ja. Hun spiste jo veldig liten lunsj også. Ja. Ut, ja. Det er ganske stor. Santa Maria. Det er jo så ingen hjemme, for de lukker vinduene og holder vannet. Og så vet du, de har nok kaker. Ellers er de ikke hjemme. Ja, jo, de er nok det, men de har, og så har de holder varmen ute med å ha... Det er rett frem. Det er ikke om skilt om det går. Jeg ser motorveien. Nei, og alle husene, de har jo haker inne i hytta her bak. Fort Alcudia. Rett frem.